Dagens første video handler om det umuliges kunst. Om å gjøre det som ikke kan gjøres. Og å mene det som ikke kan menes. Og om å tenke det som ikke kan tenkes. Gradvis kunne vi ikke gjøre det vi ikke kunne mene. Og det vi ikke kunne mene, kunne vi gradvis ikke tenke. Og uten tanker er livet meningsløst, og vi er uten handlekraft. Derfor må tankefriheten knebles.